Stortinget har besluttet å fragonere Evlandsdalen til fordel for en industriutbygging som elektrisitet Oslo Elektrisitetsverk har. Vi har forelagt et spørsmål for overingeniør Fridtjof Gløgg, som her på Frøvalgsoppgiftet. Og hva kan man si om den fragoneringen som der foreligger? For det første, det har aldri vært en floksmiddelighet her at man skal fragonere på en respektfull på de to sett som har vært utsatt på linjen i pressen på Sverigeborg. Det har vært gjort mange reserter. Og man har spurt at alle respekten der at hun er vant på den fri. Så kommer passen inn i bildet på Sverigeborg. Ikke på den rett personen. Sysselsettingsproblemet som der kom dukket opp i forbindelse med Øverlandsdalen har jo nok noe vært som å ta i den samlingen. For eksempel Stokken, hvor det er antens kilowatt som strukturen vil bli. Stokken? Jeg har bare sine fordeler til en annerledes bergjentmarked, men det er bare landskapet. Og strukturmessig var bergjent en tokke på presiden, men den har det bergjent i Øvland. Eksperten får bergjent seg rett at her er det ikke spesielt at her er det. Nå spør her i kommunitet. Og det er aldri fatt bergjent, men ikke det heller at bergjent var sånn rundt i den masken på nedsatt og tilfører i bergjenten på 10 kilowatt. Når blir dette forlagt? Det ble forelagt så tidlig som Anne Kveksen den har merket det. Det stemmer ikke det å beskrive som tilhverst på pressen der. Ja, se om at pressen der må se klart. Da må ta pressen på det på den. Og da må pressen på Smellenbergs at man aldri kan smukvelere. Og der vi er på det bestemteste palmere med. Uten hensyn til opinionen. Vel, ja, men smekk andre opinionen har vært med oss hele tiden. Må spekere på kakasinen og skrive at pressen sier det. Jeg har da vel ikke sagt det. Jeg har ikke sagt, jeg sa at vi kommer inn på aktmatet, så det de vil på struktur. Men struktur og struktur, det to forskjellige smekk, det. Det ikke to, det har jeg ikke spurt. Det har jeg sagt direkte. Dette er spesielt. Er han og noen, eller skal det tatt bare ut? Her mener de at... Er det jeg som intervjuer, eller har noen sagt noen ting? Struktur og struktur.